Ja, vi fikk den. Veldig, veldig bra. Dobbel egg. Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-serie. Vi skal ut og ja, fange litt Pokémon. For hvis det er noe kule Pokémon når det er mørkt, så la oss gå på tur. Yes, vi har kommet oss ut. Vi tenkte å kjøre litt lengre enn vanligvis, ikke bare i Torshov-området, fordi der var det ikke så veldig mye Pokémon. Så jeg tenkte å dra nærmere Grünerløkka, og så se om det er noe bedre Pokémon der enn det er her da. Vi fant jo den jeg lette etter. Nå står jeg midt i veien her da, men vi skal sjekke om vi klarer å få den på første forsøk. Kom igjen nå. Ja, vi fikk den. Veldig, veldig bra. Jeg så den var på kartet. Oi, jeg fikk 600 og... Ja, nå ser ikke det så veldig godt. 650. Dobbel egg. De var litt kule egentlig. Det var veldig rar å se på, men artig, artig. Da ferder jeg nedover til, mot Grünerløkka, og jeg håper på at det er ja, flere Pokémon der da. Dette er en bra start. Nå fant vi selen. Skal vi se om vi klarer å... Nå har jeg tatt av dekselet. Nå er ikke den så stor, den selen. Den er 79 CP. Men 79 CP, det funker. Jeg er innenfor. Ettersom, nå har jeg fått to mer sjeldne Pokémon. Eller hvor sjeldne er det, jeg vet jeg ikke. Men endelig så får jeg det, ja. Så det virker som det er bedre å dra på kvelden. Fordi da får man... mer fangst, da, vi skal si på den måten. The seal. Nice, nice. Det er litt ufokusert, men sånn er det. Så ja, da har vi tatt... Det er jo to seler til pluss en sjøhest. Jeg tenkte dra ned, som jeg sier, til Grünerløkka. Det er jo morsomt å se egentlig hvor mange som spiller Pokémon Go. Jeg har jo møtt tre guttegjenger. Sånn, gikk bort til meg og spørte, er det Pokémon? Så sa jeg ja, og så bare hehehe. Og så lykke til, sa vi. Og så så jeg det var noen andre jenter og noen par gutter som satt og, eller sto og spilte Pokémon. Og litt lenger bort så var det jo da, så var det jo en annen som spilte Pokémon. Så det er jo flere og flere som, i hvert fall i mitt område, som har fått seg Pokémon Go. Og jeg synes det er fascinerende. Vi er altså på vei til der vi egentlig skal være. Og håper på det er noe litt bedre Pokémon der da. Det er viktig å passe på når man kjører, ikke bare bli påkjørt. Det skal ikke bli noe ulykke forhåpentligvis da. Nå fant vi faktisk den til av den der jeg fant i før i dag. Den lille dragen, eller insektet. Og den var på 249. Jeg tror vi skal bruke en berry på den der. Og så skal vi prøve å treffe den da. Det er ikke alltid så lett med en hånd. Oi. Først må jeg finne den her der, og så må jeg sikte inn der. Skal vi se. Litt høyere. Skal vi se om vi fikk den. Eller hoppet den ut. Ja da, vi fikk den. Gotcha! Så det der var ikke dårlig. 249. Oi, oi, oi. Eller jeg husker ikke helt... Nei, jeg husker ikke. Jeg er litt usikker på... Skal vi gå og se her. Jeg er litt usikker på hvor den andre var. Hvilken level den var i. Om denne faktisk er høyere. Der. Nei, jeg har en oppi 600, så det er innenfor. 600 er innenfor, så det blir bra. Vi fikk jo en liten ful her også. Du kan jo like å ta med fulen. Sånn, bare kaste en helt vanlig ball på den. Jeg orker ikke twitchen. Det er vanskelig også twitchen når man holder kamera. Den kommer seg ut, ja. Oi, oi, oi. Ser du det der, du? Det var en dårlig ball, det. Jeg ser det er litt dårlig connection akkurat her. Håper på at det ikke er det da. At det ikke varer så lenge da.
Da ser du, da bøgger han seg opp. Det vil si at ballen, han er, den er støkt inne i ballen, så da må vi resette. Så vi har funnet noen par ting nå. Begynner å bli litt mørkt nå. Jeg ser det er noen par, ja, par Pokémon der, men vi får kjøre litt rundt, og så ser vi om vi finner dem. Det er ganske mange i området her. Var det nede på nærme Grynløkka, så har jeg møtt flere personer som er på Pokémon-jakt da. Da har vi snakket med en som var kjent her, og i dette området her, så er det Grynløkka opplegg, eller rundt Grynløkka, så skal det være veldig mye av det grønne dyret, jeg kan huske navnet på, men det grønne, det skal være veldig mye at de spåner der, så det er gøy. Nå har vi kjørt litt rundt. Det er litt dårlig, hva skal jeg si, connection her, fordi det er veldig lite som viser i nærheten her. Det er en bug eller server eller en sånn. Men vi går egentlig rundt og farmer denne, skal vi vise dere. Den lille grønne der, jeg vet ikke om dere ser det så godt, men den grønne der i hvert fall, den driver vi og farmer. Så jeg bare kjører litt rundt området, så finner vi den. Jeg har ikke tatt av dekselet bak, så det vil si at det er derfor det er svart bakgrunn da, for ikke det er noe bilde. Det er vel vanskelig å ta den da. Skal vi prøve igjen. Og vi prøver igjen. Den er ganske, det var ganske vanskelig å ta den, så jeg driver og klipper litt som dere ser, for at jeg den slipper ta for lang tid når jeg prøver å fange den. Men fikk den til slutt, etter ganske mange forsøk. Så da er det på igjen nå. Oi! Vanskelig å holde balansen. Nå har jeg kjørt veldig mye rundt og rundt og rundt og rundt der. Men den oppdaterer seg ikke så veldig ofte denne her. Men forhåpentligvis så finner vi mer ut av dette her, og jeg har kjørt forbi mange folk som har dette spillet her. Jeg er overrasket egentlig hvor mange som har den. Jeg har i hvert fall møtt opp 7 stykker som har dette spillet her, så det er spennende. Vi får se. Kjører vi en runde til for å se om det er mer grønne monster. Det er ganske mange som, se her, nå har egget mitt klikket. Det er vanskelig å se, se jeg fikk den lille, den var kul den. Wow, nice. Den hadde jeg ikke fra før. Mashup, kult. Nå har vi hatt her til 10 egg. Nå skal vi ta og stelle oss her, skal jeg vise dere hvordan man aktiverer nytt egg. Så der, for å aktivere et nytt egg, så må man trykke på den lille Pokémon-bollen der. Så trykker du på Pokémon, så swiper du til venstre, og da får du eggene dine. Og da tenkte jeg å aktivere en 5 kilometer. Start. Og så kjører vi den uendelig der da. Ja, den hadde vi allerede lagt, da må vi ta den andre. Og da ser du at egget har begynt, og det er jo 5 kilometer jeg må gå da, for at den skal bli hatchet eller oppdaget, eller klekkes da, hvis jeg skal si på måten. Det blir mye Rattata i nærheten her i hvert fall. Oi. Ja, men, da det er det. Rattata er mest kjente Pokémon i dette området her. Jeg så vi hadde en sånn annen rart dyr også. Vi skal sjekke om vi klarer å finne den også. Det er litt serverproblemer, eller kanskje så feil. Nei, det var bare den. Ja. Så har vi veldig mye flaggemuser. Så vi er litt nedenfor Grynløkka, så tenkte å kjøre litt til nå, og så blir det hjem, fordi klokken begynner å bli litt mye, klokken er 23.21 da. Da har vi kommet oss hjem, vi fikk noen par Pokémoner. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta en like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe å lure på. Og hvis du ikke er abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en Skyvisioner. Så ses vi til en ny Pokémon-video. Ha det bra!